det var lurt at når en av dere tar ordet, så bare drar dere, ikke bare for å dra til dere mikrofonen. Liksom. Ja, vi kommer til å slåss om en mikrofon. Ser dere? Ja, det skal bare være åpent. Nei, det kan bare være åpent. Ja. Det er ikke så farlig. Det blir dårlig luft der når det hjelper så lenge. Hjelp når det er kara her inne. Ja. Det er første gang som var det. Første gang? Nei, det er ikke det. Nei, faktisk. Ja, det er... middag, og i dag er det klart for et arrangement her i sentrum, nemlig Bytorsken. Og med meg her i studio har jeg to kjekke karer fra, som skal ha seminar klokka 8 i kveld på Bytorsken. Det er nemlig Team Bomtur, Martin Jakobsen, Simen Vikdal. God dag, god dag. Hallo, god dag, god dag. God dag, god dag. Så gøy for å være med her da. Ja, det synes jeg også. Du, før vi går videre til seminaret som dere skal ha nå i kveld, så må vi bli litt bedre kjent med dere. Og dere har jo en podcast som heter For Bomtur. Hva er det den podcasten går ut på? Vil du begynne, Simon? Skal jeg begynne? Begynner du? Ja, jeg tenker det. Team Bomtur, vi er egentlig et sportsfisketeam fra Bergen. Som har tatt et par, altså vi har løftet et par kamper. Og så synes vi det var gøy å dokumentere hva vi drev med. Så vi startet litt i sosiale medier, og så vi startet også en podcast. Så vi driver og fjasser rundt på med masse forskjellige fiskeprofiler, og forteller litt om hvordan vi fisker og driver. Lykke på Spotify! Slik ikke annet på radio, så det er bra. Så det er liksom, det er våre greier, og vi ønsker på en måte å løfte fram sportsfiske som noe annet enn det vi høye herrer og det vi spesielt interesserte kan drive med. Det er en ting som alle kan gjøre, og man får et fint forhold til fjorden, naturen og sjøen med å holde på med sportsfiske. Men så, denne podcasten, Bomtur, det er rett og slett en liten hobby til dere? Ja, en liten hobby er kanskje å underdrive det ganske mye. Det har blitt sånn alt oppslukende galskap. Frøen hjemme hos meg har vel strengt at bare egentlig gitt opp og lurer på hvor tid jeg er hjemme på kvellingene. Det er man ute og fisker. Ja, ellers så sitter vi i en eller annen luguber garasje og spiller inn podcast til sent på kvelden med diverse gjester fra land og strand. Så hobby, ja. Obsession, absolutt. Men hvordan den ser ut i vanlige episoder da, Simon?
dette går folk prate om? Vanlig episode er strengt tatt, hva har du risket den siste uka? Vi har noen sånne faste spalter og ting og tang som vi pleier å ta opp. Martin pleier å dra frem utstyret innimellom, så vi pleier å snakke litt om forskjellige utstyr og det sånne ting. Det skal si at det er fiskeutstyret å dra frem. Ja. Det er en intern job for oss, føler også. Ja. Og så er det egentlig et intervju stort sett med en kjent profil fra Norge innen fiske, med litt mye hvordan de startet, hvordan de vokste opp med fiske, hvordan de opplever fiske i dag, og så videre. Og så er det, hva skjer neste uke? Hva skal vi fiske? For da kommer litt kontinuiteten i det, og så skjønner folk at vi ikke alltid får fisk. Det er ikke sånn som bytur, det er ikke bare å gå ut og plukke. Det må jobbes hardt, og det må mye bomtur til før du treffer de store. Så det er det som ligger bak navnet da, rett og slett? Det er mye det som ligger bak navnet, ja. Så den gleder du å holde på med ditt da, Nora, Sian? Nå har vi spilt, vi startet med en podcasting i fjor, for et års tid siden. Ligger på podtoppen, ligger og snurrer på rundt 400 plass, 400 i Norge, stort sett. Og ja, det er noen del. Det er folk som pleier å gå inn og lytte hver fast hver uke. Jeg må bare skyte inn av det. Det er jo en nisje vi driver med, som på en måte er veldig spiss. Sånn at lyttertalen vår er gjenstigende, og det tror jeg har med å gjøre at vi løfter frem det med fiske. Det fikk vi litt egentlig svar på i går, for internett er jo en ting. Og når vi er i Ålesund, så legger vi det ut at vi skal fiske i Ålesund og være på bytorsken. Så vi har vel en 6-7 forskjellige båter vi har fått tilbud om å låne eller bli med ut på å fiske. Og så er det et lag i en konkurranse, havfiskere, som også de bosatt der oppe da. De var med oss ut og fiske til klokken var 2 på natta, selv om vi skulle på jobb da, i dag. Så det var litt imponerende. Så dere har allerede vært ute og testet ut Børnjøfjord-fiskere? Det har vi. Og ja. I god stil, bomtur i går kveld. Så håpet er nå at, derfor er det også litt endringer på programmet som vi var inne på her nå. Vi skal jo holde et seminar om quiz og sånn. Vi må flytte det seminaret litt grann, for litt fisketid, det må vi klare å snike inn her. Ja, det blir fryktelig kjedelig å komme på det seminaret etterpå og si at vi har vært på fisketur. Både i går og i dag, og ikke har fått fisk. Men det gjenspeiler litt av hele gimmicken da. Så det er greit. Vi skal ta en, jeg vil prate videre med han Simen og Martin, nå rett etter en kort pause. Da går det musikk, og så går vi videre nå igjen. Ja. Jeg synes det er på valg, jo. Ja. Hæ? Ha noe kroft. Ja, jeg tenker det, men det er ikke så farlig å gå litt i går. Ja. Bare følge... Følge flinten. Ja. Ok, skal vi begynne igjen da? Ja. Det er fredags ettermiddag, og helga den nærmer seg med stormskritt. Martin og Simen fra teamet Bomtur, eller som står bak podcasten Bomtur. Dere skal jo ha seminar på Bytorsken nå i kveld. Hva er det dette seminaret går ut på? Ja, det seminaret vi skal holde i kveld er vel egentlig basert på litt av vår reise fra to amatører til to amatører som får fisk av og til. Nei, altså vi har veldig lyst til å forklare ålesundingene hvordan vi har klart å komme oss opp dit som vi har kommet i forhold til det å fiske forskjellige arter og ta og balansere på en måte fisket vårt. Fordi at det er veldig mye mer enn bare å dra på fjorden og ha med seg en tilfeldig sluk og en tilfeldig stang. Vi har lyst til å fortelle litt mer om hvordan vi driver med alle fisken for eksempel. Vi bruker veldig lite metall. Fisk spiser jo strengt at det ikke er metall, og en standardsluk i øye er jo metall. Så vi har byttet den ut med kroker og fisker med for eksempel silbiter og makrellbiter, reker, raker og skjell, forskjellige ting som fisken spiser.
På den måten så har vi lært oss til å kunne fiske forskjellige typer arter målrettet. Og det er veldig spennende. Og det, jeg sier det opp igjen, det er selv som to amatører. Jeg vet ikke om du vil underbygge noe, Simon. Nei, altså i utgangspunktet så er det egentlig tema. Så tema for seminaret er jo da fra Agn, nei, fra sluk til Agn. Og så er det jo litt sånn paradoksalt her i Ålesund, fordi fisketeknikken nå i Borgerfjorden er strengt tatt å dure ned noe metall og få en torsk. Så får vi jo se hvordan det går, men vi skal kanskje nå forhåpentligvis prøve å snike inn en liten agnrunde nå før seminaret, bare for å ha testet det. Ja, for hva er fordelene med å bruke agn i forhold til sluk da? Nei, altså nå har vi jo nettopp også fått en inside-video fra en som har sendt ned en waterproof ned i fjorden her, så du ser at torsken kommer opp, ja, lukter på pilken, og så snur den igjen. Og det er det at en metallpilk lukter jo ikke fisk, den lukter metall. Mm. Så håper jeg her nå at vi skal prøve å forkle en pilk etterpå i noe agn, og så se om det øker hitprosenten litt grann her. Ja, og da kan jeg skyte til at vi har lokalisert hvordan vi skal få tak i agn, og det er et godt tips da, hvis jeg har lyst til å fiske litt med agn, så er det veldig mye sånn Asia-butikker rundt om. De har ofte blanksprut og stol og skampe og sånt. Det digger fisken, for det lukter skikkelig. Så det skal vi skal på Asia-butikken etterpå, fikse oss med de, ja, blanksprut da. Ja. Ja. Jeg ser jo også at dere skal ha quiz, står der. Hva som skal skje da? Det er for å lage god stemning i testet. For å engasjere folk. Så det blir i kjempevomtur stil mye tull og tøys og fjas. Men så ligger det en del fiskespørsmål bakom, så vi prøver å trekke litt sånn fakta om hvorfor er bytorsken så viktig, og hvorfor det også prate om bytorsken, lage transformasjon om bytorsken. For jeg vet ikke om du vet det, men en av grunnene til at folk bor i Ålesund er at det har blitt en by, er grunn av bytorsken. Ja, ja, det har jeg sett, ja. Ja, og det synes jeg er litt spennende, selv som bergenser. Det er liksom, det stedet her tiltrekker seg gytefisk, som kommer inn nord på den tiden her, og det er fullt i fisk ute i fjorden, og det gjør at folk har bosatt seg her. Og det blir også spennende underbordetremier, kan du si. Vi har fått med oss noen pilker fra Seberg. Der kommer det også en referanse tilbake til andre ting, men det er for de som tar den kan. Ja. Men det blir en del, noen av de favorittpilkene her på her, skjønt. En røst, blå og litt fin farger på. Mm-hmm. Og noen søvektorsken som blir loddet ut under quizen. Og så kan det være at det kommer noen sånn snikkonkurranser underveis, litt utenom quizen også. Så det er alle som er i Ålesund, tar oss og melder dere på bytorsken, kom ned der og bli med på quiz. Det starter alle nå, om bare en liten time stil, så åpner teltet. Og det er mye premie med dette. Vi har mye greier i veggen som vi har lyst til å gi bort. Vi er ganske generøse. Da kan du røpe noe av premien dere skal gi bort. Jeg kan si det sånn at hvis dere får noen premie, så er dere ett steg nærmere. Ja. Du, vi skal nå prate mer med han Martin og Simon rett etter en kort pause. Da ja, kan vi jo ta bare egentlig det vi vil prate om. Vi kan jo spørre litt sånn fiskehistorie, dere har den største fisken dere har fisket, og litt sånn gjøre ting her som dere har noe å svare på der. Vi bruker karakter, men historien om den største fisken jeg fisket til miste. det er jo en ting. Jeg er gammel laks, hvis jeg har det, altså. Ja, ja. Ja, god historie. Ja, bare greit. Ja, det er bare. Men det er mye av de beste du passerer seg på, og vi feirer. Ja, og så kan du telle litt annet som er i miljøet. Ja, det tror jeg er viktig. Ja, kan vi gå på. Jeg tenker at ja, jeg kunne kanskje litt av den siste delen, så sier vi oss ferdig. Vi har pratet litt om seminaret, og så ja, vi kan begynne å spørre dere. Kanskje jeg spørte dere i sted hvordan alt begynte? Nei. Vi kan ta det nå. Ja, men
men vi kan ta en ordentlig svar. Ja, og så tar vi litt om miljøet. Vi fokuserer på litt miljø. Og det er egentlig riktig godt. Ok, så det er noe bra miljø. Ja, og så jeg kan starte litt inn på etter det. Men start på hvordan du startet, for da vinkler vi det inn her. Ja. Jeg har besøk her i studio av Team Bomtur, som skal ha seminar på Bytorsken nå i kveld. Dere har jo podcasten Bomtur, og har jo over gjennomsnitt interesse for fisking. Har dere alltid hatt dine interesser? Jeg kan begynne med den for min del da, ja. Fett inn i, hva skal jeg si, i en familie hvor det er gøy å reise på sjøen, og vi har alltid vært i båt, fisket litt og litt karskvann og sånne ting. Aldri noe avansert, så det har alltid lagt det. Og det er vel egentlig bare de siste to årene egentlig, at det har vært veldig mye aktivitet. Ja, altså for min del også, de siste to årene, litt mye det samme storyen som Martin, vokst opp med stang i hånda og tarpesnære og sånne ting. Men de siste årene startet det egentlig med at vi meldte oss inn begge to i Alder Havfiskeklubb, som er nå vokst til å bli landets største havfiskeklubb på veldig kort tid. Og veldig mange av de som er i den klubben deltar også i en årlig havfiskekonkurranse som heter Havfiskeren, som vi brukte egentlig fjoråret på å bli litt kjent med hvordan å få det til litt bedre der. Så det er på en måte sparket eller gnistet interessen veldig da, for å utforske dette her med å bli en bedre fisker på veldig kort tid. Ja, for du nevnte jo at dere hadde drevet og konkurrert litt. Hva er en sånn fiskekonkurranse går ut på, Martin? Havfiskeren, det er jo egentlig, jeg vil påstå at det er en av de bedre konseptene rundt det å skape godt fiskemiljø. Havfiskeren i seg selv går jo ut på å fiske x antall arter, så de gjør det 20-30 arter. Og så måler man de på lengde, registrerer de i en app, og du kan fiske de under hele fiskesonen i Norge. Sånn at om du bor i Alta, så kan du delta, eller hvis du bor på Sørlandet, så kan du delta. Altså, det er ingen begrensninger. Fiskekonkurransen går fra januar til november, og så er det om å gjøre da, i forhold til lengde, så teller man poeng ut av et poengsystem, så om å gjøre for høyest poengsum. Det som jeg vil si om havfiskeren er egentlig ikke selve konkurransen, for selve konkurransen er litt mindre viktig på en måte. Eller ikke mindre viktig, men han skaper et miljø hvor det er ekstremt lav terskel for å kontakte andre fiskere, for å utveksle erfaringer og sånne ting, men så er det også veldig sosialt. I 2024 som jeg kom til, holdt på å si 23, men i 2024 så er det jo internett er en greie. Og bare sånn som vi sa tidligere i dag, at det er her oppe så er vi mange som føler de kjenner oss allerede. Altså, vi var med på etter klokka var to i natt med en gjeng som vi aldri har møtt før. Og det er et godt miljø som passer på hverandre og ivaretar på en måte altså, en felles interesse rundt fisken. Ja, så det er litt ditt av miljøet som er kanskje litt bakgrunnen til at dere startet med fiskepodcast og konkurrere og alt sånt, Martin? Ja, det er jo egentlig det, og vi så jo at det var et behov for å etablere, altså det manglet en podcast der, som omtalte på en måte den delen av fisket som vi driver med, som er relativt lav terskel, det er for folk flest. Det er en del podcaster som er veldig, veldig spisset inn mot forskjellige typer fiske, men ikke det generelle. Så er det, ja. Mye pappahumor, mye gøy, mye moro, så vi driver med de tingene, men det er samme, altså, det er en sånn... Vi prøver også å skape en bevegelse, da, i miljøet. Vi ser jo at vi klarer å få det til, og det ser vi bare med... Så skal ikke vi ta noe humør for alle havfiskeklubb, men litt tror jeg nok at vi har vært med å påvirke den klubben til å bli Norges største. Og det har med å gjøre at vi passer på at alle har plass, og vi omtaler fisket som om alle har plass, uansett ja, hvordan man ser på. Det er det som er veldig godt og trygt miljø. Ja, nå ble det veldig seriøst. Ja, altså, ja. Dette her er ikke sånn som vi pleier å ha... Nå ble det veldig seriøst, ja. Rett og slett. Du bruker fjase litt mer på podcastene. Ja, mye fjasing. Og, ja. Men så blir det litt seriøst av og til. Ja, ja. Og det er viktig. Viktig. Ja. Vi kan jo gå over på litt mer fjasete spørsmål.
hva er det største eller mest spektakulære fisken dere har vært borti? Jeg tror du må fortelle om den største fisken vi mistet, Simen, for det omtaler oss på en mye bedre måte enn det vi fikk. Ja, men det jo da egentlig i den spedbegynnelse, før vi var egentlig helt komfortabel med det å fiske med agn og det å fiske storfisk og hvordan man egentlig gikk fram. Da satt jeg og Martin ute i en pitteliten båt som hadde store problemer med at når den stod stille så fylte den gradvis med vann. Fordi du måtte kjøre den båten bortover. Og det er jo så greit nok. Bortsett fra når man skal fiske med agn, og gjerne sitte litt stille og pilke litt opp og ned på et sted, så blir det et problem med sånn etter hvert. Det har vi da også før vi egentlig hadde... Altså, vi hadde ikke ting... Vi hadde ingenting i orden, egentlig. Og, men vi har fått med oss at det er noe som heter Fireball-rigg, som da er en stor blykule med en enkelkrok og en trebbelkrok bak, hvor du sukker fast en hel makrell. Dette kjørte vi utaskjærs med i Bergensområdet. Dura ned på en 150 meter, og der smalte på altså noe så inni hampen svært. altså vi snakket om så stort at vi fikk ikke løftet det fra bunn. Nei. Nei. Det bare satt seg fast. Altså det var som å sitte fast, men det gikk gradvis oppover. Ja. Og vi satt da i... Jeg tar det når jeg mistet opp. Vi har hatt hver vår misting av en sånn stor fisk, så nå ble det min. Ja. Men da satt vi altså i en båt som gradvis fylles med vann. Vi har på tracking på kartet, og vi ser at vi bare blir dratt flere kilometer rundt i denne lille pislebåten. Og etter tre kvarter, og da har vi da altså hatt denne fisken, den har svømt opp og gått ned. Og så har den kommet opp, og så har den gått ned. Og så på siste turen opp, da var det igjen, tror vi hadde igjen 20 meter før han hadde vært oppe i overflaten. Så hører du bare noen ding! Og jeg må bare skyte inn der. Det er litt av det vi skal snakke om på det seminaret etterpå, på Bytorsken. Fordi at her så er det utstyrsfeiling på alle punkter. Ja. Ja. En skikkelig bomtur. Skikkelig bomtur, ja. Og da var det altså kroken som knakk. Oi! På denne. Og det er sånn, det skal ikke skje, det skal ikke gå an, det skjer ikke, men det skjedde. Ja. Men det vi har lært oss etterpå, og det vi hadde på den gangen, var antageligvis en ganske stor kleite. Ja, det var etter å ha fortalt den samme historien her til Bilal i podcasten, så var han også, det er ingen tvil, dette har vært en dere har fått på en stor kleite, som har etter bare bestemt seg for at han skal ikke opp. Der ble det litt selvsensur. Jeg har aldri opplevd at en krok har knukket før, så det var litt av en historie. Ja, og det hører jo da som at vi satt da med altså, så mye vann oppe i den båten, at den begynte å bli våt i rumpa. Ikke sant? Og det var så mye vann. Jeg har liksom vært ytterskjærs på en litt sånn halvgrei dag. Jeg vet at det er ikke bra for båten med vann ytterskjærs. Men dere skal jo ha seminaret nå i kveld, og nå renner tiden dessverre fra oss. Så da avslutter vi. Har dere noen siste dere vil si før vi avslutter? Kom i teltet klokken 8. Ha dere en øl. Bli med på quiz. Følg på seminar. Og kom dere ut og fisk. Ut og fisk. Ut! Tusen takk for intervjuet. Nice. Håper det er gitt. Direkt. Det er det. Ja, nice! Ja, nice! Da skal det bli sendt klokka 4. Ja. Diverse gjester fra Lagerstaden. Så, egentlig, ja. Obsession, absolutt. Men hvordan den ser ut en vanlig episode da, Sina? Hva har dere pratet om? Vanlig episode er strengt tatt, hva har du fisket på siste uka?